Kjem høyre, hold inn til tverr, hold opp venstre. Til flapp, fem venstre. 100. Kort 6 høyre over krøn, 50. 2 høyre pluss over trang bro, 30. Kort 2 venstre, 30. Kutt 3 høyre, min, 50. Kutt kort 4 høyre, til lit, kutt 4 venstre pluss. Til 2 høyre, min, 20. 2 venstre, min, halvlang. Til flatt, 6 venstre, over plass. Til flatt og ikke kutt, 6 høyre pluss, 60. Flatt kutt, 6 venstre, ølig, 6 høyre pluss, over bump, hold inn, 60. 3 høyre, min, halvlang, åpner. Til kort, 4 venstre, 50. 1 høyre pluss, halvlang, stein ytter, 30. 3 venstre pluss, halvlang, åpner, 5. 80. 2 venstre pluss, nyper. Til 5 venstre, 50. Line til kutt, 2 høyre pluss, 50. Line til 2 venstre pluss, halvlang, 50. Hold høyre over krøn til 6 venstre, min 60. 2 høyre, hold inn. Til 3 venstre. Til flatt 6 høyre, min, halvlang. Til 6 venstre, åpner over 150, nyper 2 min, ved skilt, 80. Tre høyre, min, lang, 50. Line til 12, kort 4 høyre. Til flatt 6 venstre pluss, halvlang, 100. Kutt 2 venstre, åpner 6, 50. Gate til 9 til 3 høyre, nyper 100. Flatt 6 høyre, min, lang, hold inn gjennom bom, ned 120. 6 venstre, nyper 2 pluss, 80. 6 høyre, åpner 70. Nyp 5 høyre, 50. Kort 5 høyre, 50. Kort 3 venstre, åpner 50. Det 2 bak. 2 turn 3 høyre pluss, halvlang, 30. 2 venstre, min, halvlang. Til flatt 6 høyre, min, åpner 60. Flatt 4 høyre pluss, 60. 6 venstre pluss, 100. 3 venstre, åpner 100. Kort 6 venstre, hold inn 50. 9 til 3 høyre pluss, åpner. Hold venstre over 80. 4 høyre, halvlang, 40, kutt, 2 venstre, pluss som åpner. Det holder høyre over 50. 9, 2 venstre, pluss, halvlang. Til flatt, 4 høyre, halvlang, åpner, 50. Krøn, 70, kort 4 høyre, pluss, til 5 venstre, nyper 3. 80. 3 høyre, min, halvlang. Til 4 venstre, over krøn. 50, kutt 2 høyre. Til nytt 4 venstre, over 50. Nyper 2, min, 40. 6 høyre, nyper kort 4. Til flatt 6 venstre. Til flatt øl i 6 høyre, åpner 60. Trang gate, ikke kutt 2 høyre, min, 80. Flatt 6 høyre, 60. Kutt 6 venstre, min, lang. Til flatt høyre over krøn, 120. Hold høyre på grus til kort 6 venstre. Over krøn, 80.
Opps, ikke kutt, kort, fire, høyre pluss, over krøn. Til, flatt over krøn, 60, flatt venstre over hopp, 80, kort, 6, høyre over krøn, 50, ikke kutt, 3, venstre, 50, krøn, 40, kort, 6, venstre, min over vei, til ikke kutt, 2, høyre pluss, halvlang, 60, flatt over krøn, 80, ikke kutt, 6, venstre over krøn, 80, kort, 3, høyre, over hopp med stein ytter, i kort, 5, venstre, 200, flatt, kutt, kort, 6, venstre, min, til flatt, høyre over krøn, 120, krøn, 80, opps, krøn, ikke kutt, 2, høyre, åpner, til 6 venstre, det 4 bak, nyper kutt 4, hold inn i ikke kutt 2 høyre pluss, som nyper i kort 1 venstre pluss, åpner 50, ikke kutt 1 høyre, ned 120, line til ikke kutt 2 høyre, hold høyre over 100, Fem venstre pluss over krøn. Det flatt og ned og opp 250. Flatt, kutt, kort, 6 høyre pluss til kort, 6 venstre. 50, flatt, 6 venstre pluss 100. Kort, 6 venstre, 80. Line over krøn til hårene venstre. Til hold høyre over krøn. Til flatt, kutt, 5 venstre over krøn, 50. Ikke kutt, kort, 4 høyre, 100 over krøn, til 4 høyre åpner, 50, øli, 4 høyre, 50, 4 venstre, åpner flatt, 6, til flatt, 6 høyre pluss, lang, nyper, 100, line til fast, kutt 3 høyre pluss, åpner 150, line til flatt, kutt kort, 5 høyre pluss, til flatt, kutt 6 venstre, min ekstra lang, kutt at end, til flatt over krøn, 60, flatt, kutt 6 høyre, min halvlang, 80, line til krøn, flatt maybe, 6 høyre, min, 200, line til kutt, 6 høyre, min, halvlang, hold inn, til kutt, kort, 6 venstre, min, 80, lang krøn til 6 høyre, min, til opps, krøn i nyp, ikke kutt, 4 venstre, halvlang, nypet 3, elvebak, flatt, 6 venstre pluss, 150, ikke kutt, 5 høyre, 50, 3 høyre pluss, halvlang, 60, flatt, 6 venstre pluss, over krøn, 100, 3 venstre, åpner 4, 80, ikke kutt, 3 høyre pluss, åpner 6, nyper 4 pluss, halvlang. Til flatt, 6 venstre pluss, lang. Nyper litt av end, med flette mål. Til krøn, 200. Krøn i flatt, 6 høyre, 150. Flatt øl i 6 venstre lang, 100 over krøn. Vi tappte rytmen i starten her.